President, Transatlantic Trade and Investment Partnership, TTIP, er internasjonal storpolitikk. Problemet er at i globaliseringens navn er en stor del av verdens vareproduksjon nå i Asia med Kina som ledende kraft. Dette påvirker selvsagt næringslivet i Europa og USA sine muligheter til å skaffe folk inntektsbringende arbeid som en kan leve av. Uten stabile forhold og trygghet for arbeidsinntekt i arbeidslivet legges grunnlag for sosial uro og politiske omveltninger. Europa og USA må derfor få en bedre balanse mellom hva en produserer og hva folk i landene forbruker. Dette gjelder ikke minst også i Norge, hvor myndighetene må legge til rette for lønnsomme investeringer i nye arbeidsplasser, knyttet til produksjon og foredling av fornybare naturressurser. Imidlertid, TTIP er ikke svaret på disse utfordringene, tvert imot. En TTIP-avtale svekker folkestyret i nasjonalstaten i forhold til de store multinasjonale selskapene sin enorme økonomiske makt. TTIP bryter også med Norges langsiktige politikk, som er å utvikle internasjonale handelsavtaler gjennom WTO, hvor innholdet selvsagt må være dynamisk tilpasset den viktigste utfordringen, nemlig å medvirke til full sysselsetting, og hvor tollsatsene kan brukes dynamisk, både opp og ned, president. Er statsråden enig i denne analysen? Børge Brende. Takk for det, president. Jeg tror ikke det kommer som noe overraskelse på representanten at jeg ikke deler det bildet som tegnes. Jeg deler heller ikke den pessimismen som ligger til grunn. Vi må jo ikke ta på oss bind for øynene og klage over at alt ser svart ut. Ting ser faktisk mye lysere ut enn det gjorde under den økonomiske krisen i 2008. Vi har fått tilbake vekstkraften i verdensøkonomien, men det er mange risikofaktorer som vi må håndtere. Alt ifra brexit til situasjonen når det gjelder voldelig ekstremisme. Det er mange faktorer som vi må håndtere. Men jeg er enig med representanten i at vårt foretrukne forum for handelsavtaler er Verdens handelsorganisasjon. Det er et multilateralt forum hvor alle WTO-landene er med, og det er ikke den sterkeste rett som gjelder.